Er du ny her? Ja. Skal jeg vise deg noe? Ok. Hvem er det du snakker med? Jeg snakker med noen som ikke er her. Hold den opp. Hjelp når dere er ute så lenge. Er du klar? Oi. Hva er det griset her? Jeg kan få folk til å gjøre ting. Mamma, hva gjør du som skjønner? Mamma!